Hallo, allsammen! Big up! Heia! Jeg synes jeg hørte en gammel mann. Hvor var den gamle mannen? Hva, det er bare oss to på serveren, ikke det? Jo. Har du begynt å bli gammel, Even? Hva? Nei, ikke gammel. Nei, vent litt. Jeg er jo 3 dager eldre enn deg, så jeg er jo eldre enn deg. Og da er jo jeg gamle. Kanskje jeg begynner å bli gammel? Begynner jeg å få grå hår? Kan du sjekke hodet mitt? Jo da, du veldig grått hår. Jeg tror du må begynne å farge håret ditt. Jeg får bare begynne å gjøre det da. Men det var vel ikke håret mitt vi kom her nå for, eller er her for? Ja, eller jo, er ikke det derfor vi er her da? Nei! Stemmer det. Vi hadde jo trukket ut disse vinnerne vi. Fra disse juledagene, fra julekalenderen. Ja! Så vi måtte jo også gjøre det sånn at det kom ut i år, ikke sant? Ja. Ja, jeg får håpe at du kan jo redigere video fort, altså. Det er jo ikke sånn at ikke her nå er... Jo, vent litt, det er 31. desember, og nyttårsaften nærmer seg fort. Ja, men uansett, skal vi begynne da? Hvem er den som har vunnet Trackmania? Trackmania, det er en... Bruker som faktisk har vunnet før på julekalenderen, faktisk. Han Benus 7070 vant Trackmania 2 Stadium. Husk, det er ikke noe juks eller noe sant, altså. Det er bare han har vært veldig heldig å vinne 2 ganger. Så gratulerer igjen! Hurra! Hurra! Så han er vel kanskje den som har mest flaks på vår kanal akkurat nå på tida. Ja, det stemmer veldig. Og så, Blockland, så var det Mr. Siggen HD. Han vant den. Ja, hurra! Nei, jeg må ikke... Nå må du skytte med disse flammene dine. Du vet, det kommer til å gå gale. Bra at ikke hele dette her når plassen her er laget av tre. Skal vi fortsette da? Hvem er det som har vunnet Need for Speed? Det er en person som har tydeligvis en sånn Google Plus-konto, så jeg sier bare fornavnet, men hvis du har det navnet, du som hører nå, må bare sjekke innboksa deres på YouTube og se om at dere har fått en melding fra oss. Men det er ei som heter Annine. Hun har vunnet Need for Speed. Yay! Hurra! Skal vi se da, hva som var neste da? Jo, det var Kerbal Space Program, det var det siste eksemplaret vi skulle gi. Ok, da må vi ha sånn skikkelig feiring, for det var jo på julaften. Så da må vi feire med togkjøring. Var ikke bare når de ødelagt? Hva, jeg fikser jo han? Jeg fikser han, ja. Ja, siste vinneren, det er Vaxio. V-A-S-I-O. Yay! Hurra! Yay! Woo! Du må plassere torches. Hva? Ja, det er jo feire torches. Yeah! Så gratulerer til alle vinnerene. Vi vil sende dere melding om hvordan dere vinner. Bare se, nå ble det veldig fint her nå. Og så snakkes vi dermed da til neste gang. Så følg med på YouTube-inboxa dere. Han er noe Benus, vet helt sikkert hva det er vi kommer til å gjøre. Men for alle dere andre, følg med på YouTube-inboxa dere. Så snakkes vi til neste gang. Epic Afaya. Og Captain Mita. Over og ut. Men Svein, du bør kanskje begynne å rydde opp der ute. Lykke til. Ha det! Ja, godt nytt år. Godt nytt år!